I går, 22. april, fylte TVL ett år. Man må være ærlig og si at det ikke har gått helt knirkefritt for seg dette første året. Men daglig leder og ansvarlig redaktør Alf Jøsund, han har fortsatt en særdeles høy arbeidsvilje og et utrettelig godt humør inn i arbeidet. Velkommen hit i sofaen, Alf. Tusen takk for det. Gratulerer med ettåringen. Jo, takk for det. Jeg er jo litt usikker på om det er oppstandelsesdagen hvor vi skal feire den 17. januar, eller om det er i dag. Men akkurat nå så føles dette som en viktig milepæl. Ett år. Ett år, og da er det jo også naturlig å spørre, hvordan går det med denne ettåringen? Ja, jeg er jo veldig tett på denne ettåringen i livet mitt, og jeg må jo si det er han eller hun, eller kanskje vi skal si hen, har jo en helt utrolig ståpåvilje og pågangsmot, og er kreativ og full av nye ideer hele tiden. Så det er litt slitsomt å henge med. Det var en leverandør som sa til meg at vi har aldri sett noen ha så store ambisjoner som dere, og så lite penger samtidig. Men samtidig har vi aldri sett noen få til så mye med så lite penger. Så det er veldig gøy. Og så har jo vi blitt veldig godt tatt imot av Kniff, som vi er blitt en del av. Det er en usedvanlig visionær gjeng, og det nye styret vårt består av særdeles dyktige folk som står på. Så jeg er stolt av å komme inn i den sammenhengen. Men du, Alf, det er jo kanskje ikke helt innenfor å ha for mye drømmer og ambisjoner på vegne av egne barn. Men TVL om 5 år, drømmescenarioet, hva er det? Ja, altså, noe av det viktigste har vi allerede oppnådd, for vi oppleves nå som en kanal som ikke bare er for en del av Kirke-Norge, men som er litt mer for vanlige mennesker. Og vi opplever også at folk sier så høy kvalitet dere har. Det er jo et viktig mål for oss, som jeg føler vi har oppnådd. Og hvis vi skal se lenger frem, nå har vi dette magasinet her, som jeg er utrolig stolt av, og dere gjør en fantastisk jobb som programledere. Jeg gleder meg, jeg blir faktisk rørt, nesten hver søndag når jeg ser på det. Og det er meningen at vi skal få på plass et sånt magasin en gang i uken. Nå har vi 3 dager i uken nye episoder, hver dag i uken. Det er målet. Men om 5 år, det er litt lenger frem til. Jeg ser for meg en kanal med nyheter, med musikk, med underholdning, med humor og med mange programmer som du kan bli klokere. Men alt med den visjonen at vi skal fremme et kristent menneskesyn, kristne verdier og viktigst av alt, det som kirken kaller evangeliet, nyhetene om at Gud ble menneske og vant over døden og det vonde. Det er det aller viktigste. Og det er så herlig. Altså, du har jo en motivasjon og et engasjement inn i dette som er uten sidestykke. Hva er det som gjør, Alf, at du brenner så veldig for å gjøre denne kanalen levedyktig? Jeg tror det er nettopp det siste jeg sa. Jeg har hatt lenge 3 jobbmuligheter. Jobb i Vårt Land, det er et fantastisk arbeidsmiljø. Jobbe som prest, eller drive denne kanalen. Og det å få lov til å komme inn i tusenvis av hjem med det aller viktigste, det er så avgjørende for meg at jeg tror jeg kunne valgt alt annet bort til fordel for det. Det er så viktig. Og jeg husker jo når jeg snakket med deg første gang om det her, ikke sant? Og det likte jeg veldig godt å høre, at det her skulle være en kanal som samler, og ikke som polariserer. Den visjonen tror jeg du... Ja, det er. Når vi ser på listen over de som gir bidrag til kanalen, så ser vi hele bredden. Det er pinsevenner, det er frivenner, det er frikirken, og det er mange som har sin forankring i menighetsrådet og aktivt arbeid i den norske kirken. Hele bredden, og det blir jeg så glad når jeg ser. Og ikke minst at det er en kanal som er også der folk som er søkende etter noen ting, lett søker seg inn på og får noe igjen for å gå inn på. Ja, og det interne språket, for mange som står litt på utsiden og ser inn i det kristne miljøet, så virker det litt rart. Jeg tror det er så kristne, nei, så viktig at vi som er kristne bruker vanlige ord når vi skal snakke om troen vår. Vi er litt ned på å bruke det samme språket som vi bruker når vi snakker med naboen på butikken. At det finnes en kristen kanal som er opptatt av det, jeg tror det er helt avgjørende. Og samlende, ikke minst, i en veldig polarisert tid, som du var inne på.
Men du, Alf, hva det ettåringer ønsker seg nå om dagen? Jeg håper du skulle spørre om det. Vi ønsker oss et nytt skap til alt rotet her. Altså, vi kunne nevnt mange sånne ting. Nye kamera, flere folk. Men mest av alt, vi har jo fått noe helt fantastisk, nemlig mennesker som er med på å bidra. For folk vil at denne kanalen skal finnes, så de bidrar. Vi har fått over 1000 nye givere bare de siste par månedene, som har gitt et enkelt bidrag, og ca. 100 som har gitt et fast bidrag. Hvis flere av de som har gitt et enkelt bidrag går inn på nettsiden bidra.tvl.no og gjør bidraget sitt fast en gang i morgen, da får vi en mulighet til å betale og vite at vi kan betale regningene våre. Og det er, sånn som det er nå, så lever vi litt fra hånd til munn. Og sånn må jo det være i en kanal i starten. Som du, Rune, ofte sier, vi må jo leve litt som om Gud finnes. Men samtidig så har vi drømmer om å kunne se en trygghet i økonomien, sånn at vi kan planlegge fremover og utvikle kanalen til det som vi vil den skal bli. Du, altså, dette inspirerende å høre på. Men det er jo ikke så veldig sånn partystemning her ennå. Nei, men det kan vi få gjort noe med. Ja, jeg tenker jo at dette må jo markeres. Skal du få den hurraen, kanskje, da? Jeg er jo ikke sånn typisk partymenneske. Jeg er jo 80 inn i hodet. Ja, men, kan vel feire. Da er jeg 75, ja, tror jeg. Se her da. Fantastisk. Ja, det blir ikke større enn det her, altså. Ja, hjertelig takk. Det var den beste gaven vi kunne få. Jeg ville ikke blitt tatt veldig mange bilder med hatten på, egentlig, heller. Det kan jo fort brukes imot oss. Nei, det kan bare brukes imot meg. Helt greit. Jeg kan sitte med den, ja. Men du, vi har jo en liten ting her. Ja, vet du. For det gjør seg ikke selv, dere her. Og du snakket om, du har brukt noen fine ord, og dem kan jeg slutte meg til. Det er innsatsen, pågangsmotet, entusiasmen og ikke minst visjonen som du nå har gitt oss igjen. Og det trengs, og vi har lyst til å gi deg en liten oppmerksomhet i den forbindelse. Skal vi ta og sende den videre bort? Send den videre. Du, det er helt fantastisk og veldig overraskende. Tusen hjertelig takk. Det er jo... Jeg er helt stum. Dette visste jeg ikke. Nei, det gjorde du ikke. Lykke til med videre arbeid. Takk for det. Vi heier, i hvert fall. Yes. Takk skal du ha, Alf, for at du tok turen hit. Det var alt vi hadde for i kveld. Stor takk til gjestene våre her i studio, og takk til deg der hjemme som har vært med oss. Og husk å tipse oss om små og store inspirerende ting som skjer rundt dere, som vi bør dele med dere alle andre her i programmet vårt. Det gjør du ved å sende oss en mail til hovedkontoret@tvl.no. Og vi ses igjen neste søndag, vi. Og til da, ha en riktig fin uke. Og dere, husk å løfte blikket og være gode med hverandre. Ha det!